God dag, god dag alle sammen. Velkommen tilbake til en ny episode av Formeforum. I dag så skal vi snakke om en utrolig viktig ting. En av mine favorittemaer, og kanskje det aller viktigste tema som hvermannsen bør tenke på. Og i dag så skal vi snakke om passiv og aktiv inntekt, og hvordan man kan gjøre seg selv finansielt fri. Dette her er begrepet som kanskje ikke sier deg noe. Hvis du er relativt fersk, så la meg bare ta det kjapt. Aktiv inntekt, det er rett og slett inntekt som du jobber for. Det er lønna du får typisk sett fra arbeidsplassen, eller hvis du renoverer, ikke sant? Hvis du må tilføre energi, så er det en aktiv inntekt. Derimot så har du også noe som heter passiv inntekt, og det er jo inntekt som kommer enten du jobber eller ikke. Og eksempler på det kan jo for eksempel være utbytteaksjer, ikke sant? Kjøper du en utbytteaksje, så kommer jo disse inntektene inn fordi du er en eier. Utleieleiligheter er et annet eksempel på det. Og når du har nok inntekter som kommer fra passive kilder til at de dekker dine hverdagslige kostnader, så er du det vi kaller for økonomisk fri. Da kan du velge om du vil jobbe eller ikke. I utgangspunktet så velger jo de fleste å jobbe, for ellers så blir man jo litt sånn sprø, ikke sant? Men det at du har valget til å jobbe eller ikke, det gir deg en, altså en form for frihet. Og det kan jo virke helt uoppnåelig for noen, og for andre så lar de seg inspirere og tenke at dette her er noe jeg absolutt kan gjøre. La meg bare si det, det er enklere enn man tror, hvis man klarer å begrense kostnadene sine. For det som ofte skjer er jo det at når man øker inntekten, ikke sant? Så har man lyst på ny bil, dyrere ferie, man øker livsstilen sin, kanskje man har lyst på ny stekepanne og spiser oftere på restaurant og så videre. Så når inntekten går opp, så går ofte utgiftene opp like mye. Og hvis man klarer å begrense det ved å holde kostnadene jevne og lave, presse de ned og øke inntektene, så vil man på sikt klare å bli økonomisk fri hvis man har de riktige strategiene. Her er det jo veldig mange temaer vi kan touche på, og jeg har lyst til å fortelle litt om hva slags type inntektskilder jeg bruker, og kanskje det kan inspirere deg til å gjøre noen taktiske grep selv. Og jeg har først lyst til å starte med en filosofi som jeg lærte for, jeg kan ikke huske når engang det var, når jeg var i 20-årene for å si det sånn, så det er jo over 10 år siden. Og det er at penger spart er mer verdt enn penger tjent, fordi penger tjent må du betale skatt på. Ja? Hvis du betaler 50% skatt, som veldig mange i Norge gjør, eller kanskje det er 30 eller 40, hva enn din skatteprosent er. Hvis du tjener 1 krone, så får ikke du putte 1 krone inn på kontoen din. Du får putte den krona minus skatten du betaler. Derimot, hvis du klarer å spare 1 krone, så slipper jo du å betale skatt på det en gang til. Så sånn sett så er 1 krone spart mer verdt enn 1 krone tjent. Dette er et godt konsept å ta med seg. Et annet konsept som jeg lærte tidlig var å assosiere glede med å ikke bruke penger mer enn det er å bruke penger. Fordi hvis man får mye glede av å for eksempel dra på shopping, så er det jo vanskelig da å motivere seg selv til å spare eller å bruke pengene på investeringsobjekter og sånt noe. Jeg synes det er så mye kulere, jeg får så mye mer glede av å drive med investeringer enn det er å kjøpe en ny bukse eller ja, you name it. Og dere vet det jo selv også, la oss være ærlige. Se litt på hvordan du bruker pengene dine. Hvis du kjøper deg en ny bukse, så kan det godt hende at du føler deg skikkelig fin. Og du kan bli veldig glad i den tingen du kjøper. Enten det er bukse eller ny bil eller hva enn det er. Men det tar ikke så innmari lang tid før den gleden er borte. Før det du har kjøpt er blitt såpass integrert inn i livet ditt at du ikke lenger tenker på det. Og det blir helt normalt. Så og da prøver man jo ofte å erstatte den følelsen med å kjøpe noe nytt, ikke sant? Men prøv nå å tenke litt på at dersom dere begynner å kjøpe utbytteaksjer for eksempel, eller eiendom, eller hva enn du leier ut, ikke sant? Du kan jo kjøpe verktøy også, ikke sant? For å leie ut. Jeg har venner som leier ut slushmaskiner, jeg har venner som leier ut, hva heter det, sånn der hoppetusse, sånn der stampemaskin som slår grusen flat før du skal støpe.
Jeg har venner som leier ut gressklippere man kan sitte på, stubbefres. Folk som leier ut biler, broren min leier ut båten sin noen sommere. Det utallige ting man kan leie ut, ikke sant? Og når du først eier den tingen, så det jo generelt sett lite. Ok, det litt jobb. Du må gjøre litt vedlikehold, du må ha litt kundekontakt og sånt nå, men i utgangspunktet så det en veldig passiv form for inntekt. Hvis du kjøper et eller annet som av verdi for noen å leie. For noen ting såpass dyrt at det ikke verdt å eie det hvis du bare trenger å bruke det en gang. Har du et tre i hagen din som du vil fjerne, og det en stubbe, så trenger du ikke å kjøpe en hel stubbefres som koster tusenvis av kroner. Kan du heller leie inn? Leie for en dag, koster det en tusenlapp eller hva enn det koster? Nå har ikke jeg sjekket, ikke ta den prisen som en fasit. Men hva enn det koster å leie den en dag nok mye mer fornuftig enn det å kjøpe en sånn maskin. Ok, så jeg tenkte, nå som vi vet hva en passiv inntekt så kan vi jo ta en titt på hva slags type passive inntekter jeg har. Og så kan vi jo kanskje bruke det til å la... Altså, dere kan jo la dere inspirere av det. Jeg kan jo si det sånn at jeg jo veldig opptatt av å holde kostnadene mine lave. Jeg en veldig sånn frugal person. Det eneste jeg liker å bruke penger på egentlig ting på kjøkkenet. Enten det mat eller... ny kjele eller stekepanne eller noe sånt nå. Der har jeg en liten sånn, det liker jeg godt, ellers så holder jeg kostnadene mine nede. Jeg har kuttet bil, jeg bor veldig billig, jeg jo omtrent nabo med jobben, så jeg har jo veldig få kostnader sånn sett. Så jeg klarer å leve på rundt 20 000 i måneden. Det ikke mulig hvis du bor i en by som for eksempel i Oslo, det ville vært veldig imponerende i så fall. Jeg bor i Tønsberg, og det mine levekostnader. Så, la oss ta en titt på hva jeg har. Hvis jeg deler skjermen min, skal vi se hvis jeg går hit. All right. Det dere ser her nå, forhåpentligvis, hvis jeg gjør, skal vi se, sånn, der. Forhåpentligvis så ser dere skjermen min nå. Det dere ser her YouTube-kanalen min. Jeg har holdt på med YouTube en ganske god stund, og har fått den opp til et visst punkt, hvor nå det mulig for meg å tjene penger. For å klare det, så må du ha minimum 1000 subscribers, og du må ha minimum 4000 timer sett av publikum i løpet av et helt år. Jeg har nylig blitt monetized, som det heter, som betyr at jeg har nylig begynt å kunne klare å tjene penger. Det under en måned siden. Snart en måned siden. Og jeg tjener cirka 20 kroner per dag. Jeg har rundt 5000 subscribers, og jeg får rundt 6000 seere i måneden, og cirka 1000 timer sett hver måned. Det resulterer i at jeg tjener rundt 20 kroner dagen, eller 600-700 kroner i måneden, som dere kan se. Dette her jo bare halvveis. Det YouTube-kanalen min, men jeg har jo flere måter å tjene penger på YouTube-kanalen min, for det i tillegg til YouTube-inntektene, reklameinntektene fra YouTube, så har jeg jo også inntekter fra sponsorer. Jeg sponset av Amazon, og har anledning til å legge ut for eksempel sånne lenker som dere kan se under videoene. På alle videoene mine her nede, så har jeg for eksempel lenker til mine favorittbøker, som relevante til videoen. Trykker dere på den og kjøper denne boka her sånn, så vil jeg få en liten bit av Amazon. Koster ikke dere en krone mer som dere søker opp denne boka her på Amazon etterpå, eller om dere bruker min lenke, prisen den samme, men hvis dere bruker min lenke, så får jeg en bitte liten bit av inntekten. Typisk sett 4-5% av kjøpeprisen. Så det vil da si, kjøper dere en bok til 200 kroner, så får jeg da en 10-er cirka. Jeg pleier å få rundt 10 kroner per bok dere kjøper. I tillegg til det så jeg også sponset, det jo samme produkt eller samme sponsor, men jeg sponset av Audible. Så dere som ønsker å prøve Audible kan jo få en gratis bok, og en gratis prøveperiode i 30 dager koster ikke en dritt, og dere kan avbestille uten noen form for problemer i løpet av 30 dager, koster ikke en krone. Så dere kan bruke Audible for å få en gratis utbok, og da tjener jeg også en liten slant på det. Summa summarum så tjener jeg rundt 700-800 kroner i løpet av en måned på det. Så det jo en fin liten inntekt. Det en... sammen med YouTube så blir jo det
rundt 1500 kroner I måneden ish. Disse länkarna kan ju jag lägger runt var som helst. Jag brukar ju ska se var blev det av. Här sån dessa länkarna här som jag får från Amazon, de kan jag lägga runt var som helst. Jag brukar de också när jag blogger inne på Formuforum. Kan ni se här har jag lagt en blogg om hur man bör starta som alltså hur man bör starta som investor, hur det man kommer igång och det handlar om att få de riktiga fundamenten och här är det också då länkar till disse Amazon-produktene som jeg får en bitte liten bit av. I tillegg til disse måtene her, så har jeg også et studio, podcaststudio. Det her jeg sitter akkurat nå. Det ligger på finn.no. Her kan dere leie dette studio I 5 timer. Koster 2000 kroner. Kan dere spille inn så mange episoder dere rekker I løpet av de 5 timene. Og foreløpig så tjener jeg rundt 4000 kroner I måneden på det. Og det jo bra. Det en ekstra liten, pen biinntekt. Så av disse så ser dere jo, jeg har rundt 5-6000 kroner I passiv inntekt. I tillegg til det så har jeg også utbytte aksjer som genererer inntekter, men det ikke noe vi kommer til å titte på nå. Utover de forskjellige strategiene som jeg bruker, så det jo også en del andre strategier som jeg kjenner andre som bruker. For øvrig så det jo noen av disse som jeg holder på å starte opp, men som ikke ferdig enda. Akkurat nå så holder jeg på å starte opp en nettbutikk hvor alt automatisert, hvor produkter blir bestilt fra kunden, men salget, eller prosessen av salget går rett til en produsent som håndterer salget for meg, og produkter blir solgt rett til kunden uten at jeg håndterer noen verdens ting. Det eneste jeg gjør å markedsføre produktet. Og det jo en veldig passiv måte, en såkalt print-on-demand-butikk, og det kommer til å komme mer videoer om det fremover. Det ikke helt klart enda, men det en fin måte å tjene penger på. Du kan også tjene penger på digitale produkter, hvis du for eksempel lager en, en lydbok, eller et webinar, eller en fil som verdifull. Og for øvrig så det jo anledning til å gjøre alle disse tingene inne på Formuforum hvis du medlem. Det glemte jeg å si I sted. Hvis du medlem av Formuforum så kan jo du selv blogge inne på Formuforum. Det anledning for det for alle medlemmer. Og alle som vil, inkludert de som ikke vil betale, med den nye websiden som kommer nå, den blir lansert I løpet av 1-2 uker. Dere vil nå få anledning til å kunne lese Formuforums bloggposter og forumposter, selv om man ikke et betalende medlem. For å kunne skrive, så må du være medlem, men for å være en skribent, så må du være medlem. En annen genial måte å tjene passive penger på ved å komme inn som en passiv eier av en bedrift. Inne på Formuforum så skal vi jo nå starte et konsern sammen, der medlemmer av Formuforum som har lyst til å bli med, kan spytte inn penger I en felles pott, hvor vi skal bruke kapitalen til å starte nye selskaper. Der kommer vi til å ha ansatte som driver dette selskapet, eller disse selskapene, for det flere av de. Vi kommer til å starte et regnskapsførerselskap, et advokatselskap, markedsføringsselskap. Flere selskaper som designet for å hjelpe bedrifter gjøre sin virksomhet. Vi som med som deleiere der kommer jo til å kunne tjene godt på disse inntektene som kommer fra dette selskapet. Man må jo også huske på at dersom man kjøper aksjer I en bedrift, så bærer man jo også risiko, for det jo ikke alle bedrifter som går bra. Det jo viktig at man får inn godt lederskap, at man får inn gode ansatte, at man har en god investeringsplan og en markedsføringsplan, og at man server kundene på en god måte, som gjør at alle føler at de vinner på dette her. Til syvende og sist så handler det jo om, klarer du å tilføre mer verdi enn det pengene koster? Og hvis du klarer det igjen og igjen og igjen, så vil jo dette generere mer og mer penger. Og eierskap I bedrifter vel egentlig den beste måten å komme seg opp og frem. Men det jo ikke alle som vet hvordan man gjør det. Så hvordan man kan løse det jo rett og slett ved å gå inn I partnerskap sammen med folk man stoler på, som man vet klarer dette her og som har gjort det før. Vi gjør dette her nå inne på Formuforum I løpet av høsten / vinteren. Jeg vet ikke når du ser denne videoen her sånn. Disse videoene kan jo bli liggende på YouTube lenge, men I hvert fall inne på Formuforum nå, så starter vi å investere sammen. Og alle som medlemmer velkomne til å bli med på disse mulighetene, hvis de synes det virker interessant. Så dere kan jo bli med, ta en titt, og så høre hva slags prosjekter vi har på gang.
Vi snakker mer om det inne på Formueforum. Andre passive måter å tjene penger hvis du for eksempel leier ut et ekstra soverom, enten på kort eller langtidsbasis. Du kan leie ut en parkeringsplass, det gjorde jeg i gamle dager. Jeg hadde en leilighet med en parkeringsplass jeg ikke brukte. Det fikk jeg en tusenlapp i måneden for. Hvis du har penger til overs, så kan du for eksempel leie ut disse pengene dine ved, i form av lån til en renter. Det jo også et produkt jeg bruker. Jeg har for eksempel lånt noen penger nå av en person som får renter av meg. Og det jo en veldig passiv og genial måte å tjene penger for han. For noen uker siden, eller måneder siden, så var det rett før jeg kjøpte en sånn der vending-maskin for å selge brus. Det ble ikke noe av, fordi jeg fant problemer med maskinen jeg hadde tenkt til å kjøpe. Men det jo også en passiv måte å tjene penger, ikke sant? Hvis du kan sette en maskin som bare står der tilgjengelig for folk, som ønsker å kjøpe disse produktene, det penger rett i lomma. Altså, hvor du tjener pengene dine passivt, det jo 100% opp til deg, og det jo mange guider på dette her ute omkring på internett. Jeg kommer også til å lage mer content om dette her inne på Formueforum fremover, så hvis dere ønsker å følge med på det, så dere selvfølgelig velkommen til det. Og det kommer også her på YouTube. Så dersom dere ikke har subscribet til kanalen, så kan jeg skyte inn her nå da, at subscribe denne kanalen her sånn, så får dere en ekstra notification hvis jeg lager en ny video, og det jo antageligvis til fordel for dere da. Ok, så la oss oppsummere dagens episode. Bygg passive inntektskilder. Bruk tid og energi til å lære hvordan man kan gjøre dette her. Få disse inntektskildene opp og gå, sånn at dere kan gjøre dere selv mer og mer finansielt fri. Man trenger ikke å være helt i mål for at det skal være verdt det. Får du 5000 kroner mer i måneden fordi du har satt i gang en maskin som går av seg selv, så det jo klart at det kan bistå, ikke sant? Kanskje du har lyst til å bruke det til å ta en ferie i året. Det jo 60 000 kroner i løpet av et år, ikke sant? Kanskje du klarer å få det opp til 10 000, 20 000, eller kanskje du... Ja, hva enn ditt beløp det jo kjempebra å komme i gang i hvert fall. Og bare det å ha dette fokuset på å endre dette tankesettet til at man skal ikke jobbe for penger, la heller pengene jobbe for deg. Det jo det som gjør deg i stand til å ta bedre og bedre finansielle valg, og det setter deg i en bedre og bedre finansiell situasjon. Dette her veldig verdt å holde fokus på. Vi kommer til å holde fokus på det inne på Formueforum. Jeg kommer til å dekke dette temaet om igjen og om igjen og om igjen i fremtiden, og bygge flere og flere inntektskilder, og kommer til å vise dere hvordan jeg gjør det. Jeg ikke super ekspert på dette her, men jeg har gjort det i mange år, og har fått mange systemer opp på gå. Please, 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 kjør på med dette her. Og hvis dere ikke har meldt dere inn i Formueforum enda, husk det at hvis dere medlemmer av Formueforum, så får dere tilgang på alt som av informasjon som jeg legger ut. Hvis man gratis medlem, som man selvfølgelig kan være, så får man jo tilgang på noe. Men det inne på Formueforum du virkelig får det meste av content. Så hvis dere ikke har meldt dere inn, så ligger det en lenke under videoen her. Her det, hva heter det? Formueforum.no. Håper jeg ser dere inne på Formueforum, og ja, med det så tenker jeg vil si takk for i dag. Håper dere synes dette her var interessant. Lot dere inspirere. Så ses vi i neste episode.